land, nye muligheter. I dag venter 205 kilometer. Velkommen til Polen. Norge, der jeg kun skal spise økologisk mat på denne sykkelturen. Det er utfordrende, det kan jeg love deg. Et par produkter jeg tyr veldig til da for å komme meg igjennom, det er økologiske energibarer, marksett grøt på morgenen, eller marksett brød på lomma, grønnsaker, frukt, da holder det økologisk fordi det er ekstra godt, og så er det sunt, og så er det tross alt bra for miljøet. En lang dag i Polen går mot slutten. Det har vært rufsete, grusveier, brostein jeg har syklet på. Faktisk så gjørmete skogsveier at jeg nesten måtte gå. Men jeg har kommet frem. Men det at jeg har prøvd å gå litt nye veier og ut for komfortzonen, det har virkelig vært en døråpner. Jeg har fått sett mye og opplevd mye spennende steder her i Polen, den første etappen. Og sånn er det i livene våre også. Vi må tørre å noen ganger utfordre oss selv, gå nye veier og utvide horisonten.